Et sted som vi liker oss veldig godt, det Kino Peking 2, Wok-buffet. En av to buffeter som ligger rett med siden av hverandre på taket av Mercadona-butikken her i Merida. Når det gjelder naboen, Food Sauce, har vel de kanskje bedre kjøtt. Men når det gjelder sjømaten, så det restaurantet Kino Peking 2 som lederen. Alldeles nydelig det som man står og lager til min tallerken og holder på med det. Vi kan se et nærbilde av den. Asparges, og broccoli, og blomkål, og løk, og sopp. Ingenting her som ikke helsepolitiet kan godta, tror jeg. Så det laks, og reker, og merluza. En torskelignende fisk. Nei, her det nye, nye god helsekost. Og relativt lite kalorier. Så det ikke så dumt det å spise vokka sjømat, altså. Det ikke det. Det kan være ganske bra. Reker jo bra. Ost vel gjerne ikke akkurat noe helsepoliti anbefaler. Ellers dette kylling, det ikke så gale. Også kål med ansjos, det i hvert fall helsekost. En bombe med grønnsaker. To bomber med grønnsaker. De vel en slags, skal vi si, mini vårruller. Og så det jo litt poteter og sursøt kylling. Eller det sursøt svinekjøtt? Sursøt svinekjøtt. Også en sånn hagarbord. Slutter med armen med denne her bomben igjen. Begynner med den neste opptaget. Jeg går mye i denne bomben når vi er gode i grønnsakskolen. Speilegg? Nei, nok det, men vi kjærker også favoritten. Pikant kylling. Krisp pikant. Samt akarbo-te. Akarbo-te. Også litt innbakt kylling. Nei, de har mye god mat på kjeser. Jeg vil si at det som sagt sjømaten som det helt stor på det. Men den denne grønnsaksbomben der, altså, den må vi si, den frister meg til stadighet. Her litt mer pikant kylling. Am. Ikke alltid jeg har gått med am, det ikke min favoritt. En sånn avokadoté og sånn, så innebar kylling. Det problemet med fokusen, det ganske vanskelig å filme så nær. Men den pikante kyllingen, den vil jeg faktisk skarpe for meg i det minste. Jeg beklager de fokusproblemene. Ja, da får vi bare ønske alle sammen vektig velkommen til Wok-buffet. Restaurantet Kino Peking 2 i Merida. Der det mye, mye god mat.